Eilif er nå i en Femun trelags bukse, som består av yttersiden en sjelstretch, som gir en god stretch i stoffet, som gjør plagget veldig bevegelig. Buksa har avtagbare seler, også store justeringsmuligheter på dem. Du har to lommer oppe i front med vannavstøtende glidelåser, en på den siden, en på andre siden. I tillegg har du en stor luftekanal oppe med vannavstøtende lås. Tar vi front, har vi to store lommer på lår med klaff over og overlås. Ned har du formsydde knær. Du har nede på, inne på ankel en beskyttelse, ekstra forsterkning. Og samme på siden her har du en stor åpning med borrelås og en snøgamasj. Alle sømmene på buksa er teipet for å gjøre plagget helt tett. Bruksområdet her er ganske stort. Det går på jakt, det kan være skibruk, fjelltur, og det er en veldig høy vannsøyle, så det tåler mye fuktighet.